Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til leksjon 2 i Learn Masterclass om systemisk rammeverk for bærekraft med Erlend Hovgård. Erlend, nå skal vi snakke om noen eksempler. Det det folk husker, og det det som gjør denne læringen lett og morsom i Learn-verden. Så du har nevnt for meg egentlig et norsk bokverk, som du synes veldig spennende. Hva det? Ja, hva det? Jo, det et selskap som heter Feiring, som vi jobber med i Reodor, som egentlig har flere pukkverk rundt om i Norge. De et land som en tredje generasjons familiebedrift, som både utvinner og mottar og bearbeider og forvalter det de kaller for byggeråstoff, som pukk, det sand, det asfalt og andre type steinprodukter. Og blant annet så selger de da disse steinproduktene til bygg- og anleggsbransjen, hvor det da går ulike typer stein og asfalt og sånn innunder bygg og vei, inn i fundamentet i på en måte, grunnmuren. Og det en enormt forbruk av disse type ressursene hvert år. Jeg tror det var noe sånt som et lastebillass med stein i året per person i Norge som forbrukes. Hvor mye? Og stein ikke... Et lastebillass per person. Så det ekstremt mange tonn til sammen. Og stein jo en ikke-fordybar naturressurs, som da sjelden gjenvinnes. Det liksom som olje, ikke sant? Vi kan ikke bare fortsette å sprenge fjellene våre og sende det på lastebiler langt bort til disse anleggsprosjektene. Så i dag så har Feiring stort sett en lineær, volumdrevet forretningsmodell, hvor de selger tonn, ikke sant? I x antall kroner per tonn. Så insentivet for de jo å sprenge mer fjell, selge mer tonn stein. Men denne tredje generasjonen som nylig har tatt over i Feiring, de har virkelig på en måte skjønt at det her kan ikke fortsette. Vi nødt til å bidra til at bygg- og anleggsbransjen blir mer bærekraftig. Selve bransjen som helhet står for 40% av forbruket av energi og klimautslipp og materialressurser i økonomien vår. Så derfor kalles det ofte 40% industrien. Så dette vil de gjøre noe med. Og jeg må spørre deg et dumt spørsmål. Det sånn at denne steinen flyttes bare i Norge? Og så jeg antar at når du liksom sprenger et fjell, og så går dette her som underlag for en vei, så har ikke steinen forsvunnet, men Norge har blitt litt platere. og litt av poenget jo kanskje ikke ta ut unødvendig mye stein fra det fjellet, men heller på en måte flytte akkurat på det som allerede i omløp. Det det akkurat det. Så det som egentlig skjer jo at en entreprenør graver bort masse stein og gjørme og sand og alt mulig der hvor de skal bygge et nytt bygg eller en vei, lager et svært hull, og så putter de alle de massene, som det kalles, på masse lastebiler, og så kjøres de til en eller annen fylling et eller annet sted. Det bare kastes. Og så sprenger man fjell hos Feiring langt borte og frakter masse jomfruelig stein, som det da heter, på lastebiler til det anleggsprosjektet og fyller ned i det hullet som entreprenøren etter har laget. Så det er vanvittige mengder med masser frem og tilbake her, som er ganske unyttig. Fordi du kan gjenbruke mye mer av den steinen som finnes på stedet, eller kanskje man kan få stein fra et prosjekt i nærheten, eller andre måter å på en måte skape et system hvor det bedre flyt av stein, som du inne på, i stedet for at det liksom sprenges nytt fjell hele tiden. Bra. Og hva kom dere frem til? Ja, altså vi er midt i dette arbeidet her, så vi er bare så vidt i gang, men vi har jobbet mye med litt av det som vi var inne på i sted. Vi har prøvd å liksom forstå hele dette systemet, denne verdikjeden. Hvor disse problemene oppstår, og hva på en måte er rotårsaken?
Så en del av rotorsaken jo bare det at det en veldig lineær forretning for den dag. Det betyr at de tjener penger på å selge volum med tonn. Men det egentlig alle ønsker til syvende og sist jo at vi får mer ut av disse ressursene. Så derfor så har vi spurt oss selv hvordan kan feiring tjene flere kroner på å selge færre tonn med stein? Det å gå fra produkt, det vil si en volumdrevet forretningsmodell, til tjeneste. Og hjelpe entreprenører og sørge for gjenbruk og andre gode løsninger for å redusere mengden omfruelig stein som nødvendig i det hele tatt. Så dermed på en måte egentlig går fra å selge tonn med stein til å selge en verdi, ikke sant? En nyttefunksjon. At den veien faktisk funker. At det bygget står der og leverer verdi. Jeg tror det veldig mye spennende som foregår egentlig i byggebransjen og konstruksjonsbransjen. Både de som jobber med bygg og de som jobber med infrastruktur. Og vi har hørt blant annet om et selskap som heter Resirk, som ikke sant, litt av problemet når du skal bruke materialer, andregangsmaterialer for å bygge en bygning, at du må finne disse her, og det blir ganske mange besøk til Finn eller til forskjellige byggeplasser. Ja. Og så må du sjekke at størrelsen på vinduene stemmer, og at det riktige sertifikater da, for behovet du har, og så videre. Og det utrolig mange problemstillinger som gjør at når du bruker eksisterende stein, eller la oss si bare så enkelt som disse steinene du strør med om vinteren, i byen, ikke sant? Det ganske mange lastebiler som samles bare i Oslo etter en vinter. Men sikkerhetsmessig så er det ikke sikkert at du kan bruke den steinen om igjen til å strø neste vinter, for da er de ikke like skarpe lenger. Og det liksom, men de kan brukes til noe annet. Og det å ha et marked som samler disse gamle vinduer og gamle sviller og gammel strøstein og klassifiserer dem riktig, kanskje renser dem og gjør dem klare for ombruk. Der er det, tror jeg, veldig mye å vinne. Men så er det også mye å vinne med å snakke med ingeniører, arkitekter, ikke sant, om hvordan bygger man på litt annerledes måter med å ha disse ombruksmaterialer. Og der tror jeg det er veldig mye som skjer på treverk. Og så høres det ut som det er egentlig ganske mye mindre som vi har gjort på stein. Men stein er jo like viktig byggemateriale i Norge som treverk. Det er det. Det er, som jeg sa, ekstremt store mengder med stein som sprenges og forbrukes hvert år. Og som du er inne på, så er jo ikke... Ja, det er også tilfelle med stein. Stein er ikke stein. Stein har omvittig mange ulike typer og kvaliteter. Og hvis det da er på en måte litt dårlig stein, eller litt forurenset stein, eller masser blandet inn med den gode steinen, så er alt ubrukelig før du eventuelt sorterer og vasker og så videre. Så det er så litt av på en måte, problemet er at det er ikke det første folk tenker på når de gjør den problemstillingen her, er å tenke, vi trenger en markedsplass, en digital markedsplass, vi trenger en Tinder eller en Finn.no for stein. Og så enkelt er det ikke, dessverre. Fordi da er man overfor det som kalles lemon car syndrome. Og det betyr at når du har dårlig kvalitet blant inn med god kvalitet, så må du bare behandle alt som dårlig kvalitet. Og da får alt lav pris, og det du trenger er jo at god kvalitet har høy pris, og at lav kvalitet har lav pris. Men det du må gjøre er kanskje også å jobbe med de som jobber med kvalitetssikring i byggebransjen, de som planlegger. Og her kommer vi til systemisk tankegang. At det er, man kan ikke være sirkulær alene, man er nødt til å adressere alle elementer i verdikjeden, og kanskje reguleringsrammeverket rundt. Akkurat. Og det gjør det utfordrende, men det gjør det også veldig, det gjør det veldig viktig. Men du har også et annet eksempel, i dette tilfellet kanskje mer internasjonalt? Signify? Ja, jeg synes Signify er også et veldig spennende eksempel, og det er tidligere Philips Lightning. Altså, det er bedriftsdelen av Philips som vi jo kjenner ganske godt, kanskje.
De har jo for eksempel disse Hue-pærene som man kan styre med mobiltelefonen sin og andre farger og alt mulig sånn. Men det de da skjønte var at det er en stor forretningsmulighet og en stor bærekraftsmulighet å gå fra å selge kun lyspærer og lamper til å selge belysning som tjeneste. Og det er veldig spennende. Da kan de tilby liksom fulle løsninger med pærer og lyspærer og lamper og vedlikehold av disse her belysningssystemene til bedrifter som da bare betaler for at lyset er på. At det funker. Og da kan egentlig Signify ha eierskapet til alle disse verdifulle ressursene over tid, og de har insentiv til å lage ting som faktisk varer. Men tradisjonelt sett så har man jo hatt en sånn maksgrense på hvor lenge en pære kan vare. Fordi det var en sånn kartell for 100 år siden og sånt, som fant ut at vi har ikke lyst til at disse pærene skal vare så lenge, for vi vil selge mer. Så derfor så satte man en sånn grense på hvor lenge kan vare. Men Signify har en tid til at disse pærene skal vare så lenge som mulig. Så det inne i designfasen egentlig. Det veldig spennende egentlig problemstilling som har dukket opp med LED-lys. Og ikke sant, når en pære kan være i 100 år, hvordan skal du da fortsette å tjene penger på lyspærene? Men dette her med å selge en tjenestenivå, en kvalitetsgaranti på belysningsopplevelsen, og kanskje at du kan redesigne det etter at behovene endrer seg, at du kan optimalisere bygget gjennom god... Altså, det er så mye mer enn en lysbære. Ja. Og igjen krever mer systemisk tankegang enn det at en elektriker må komme inn og installere et nytt LED-lys et eller annet sted, men tenke helhet. Ja. Nettopp, og så den store innovasjonen her, synes jeg, det sant, de der pærene som sikkert kan skifte farge, og man kan sikkert styre de mobiltelefonene, sånn, det er fantastisk, men den store innovasjonen her er forretningsmodellen rundt at de har gjort det til en tjeneste. Og dermed også tjener mer penger på det. Det er en lønnsom forretningsmodell dette her. Fordi i praksis er jo da denne tjenesten mer skreddersydd enn et produkt kan være. Det er mye vanskeligere for en kunde å forlate Signify og gå til en konkurrent, og de har en sånn kompleks skredder sitt tjeneste til de. Så dermed så er det på en måte en ny inntektsstrøm for Signify, det er høyere lønnsomhet, og det er høyere lojalitet også på kompetenser. Samtidig som det er mer bærekraftig. Jeg fikk en kjempegod idé nå for å løse emballasjeproblematikken. Og jeg tenker litt sånn skillettmodell og LED-modell. Altså, tenk deg, vi bruker plastikk som er ganske robust, ikke sant? Og som har akkurat de riktige, og det er ganske dyrt å produsere den plastikken, og så har du den omsirkuleringen. Men tenk deg om du kunne kjøpe en behold, i stedet for å kjøpe yoghurt i bokser eller i poser eller noe sånt nå, så kjøpte du deg engangs boks fra Tine, ikke sant? Som er sterk, og som og den betalte du 100 kroner for. Og så betalte du 10 kroner mindre for hver yoghurtboks du kjøper, som passer akkurat inn i den. Og den har sånn plastikk som holder så vidt en transport da, fra butikken og hjem. Men resten av livet, så altså, jeg bare tror at mye av emballasjen er overdesignet og overdimensionert, fordi det skal holde i veldig mange flere situasjoner enn det det egentlig brukes som, ikke sant? Og vi kunne spart miljøet hvis vi neddimensionerte det og heller hadde disse beholderne som faktisk varte. Ja. Hadde vært spennende å dra litt med dine rundt det. Men du, jeg har lyst til å slenge inn et annet eksempel. Det ene som virkelig fascinerte meg, og som jeg bare lo av lenge, til jeg ble helt forelsket i det. Det er noe som heter Ocean Geoloop. Og dette er, altså LEARN lærer om mange kjempespennende bærekraftsprosjekter gjennom sitt arbeid med bedrifter. Og akkurat dette dreier seg om Norske Skog, fabrikken i Skogn. Og det er en papirfabrikk. Og i utgangspunktet utrolig kul plassering, fordi de er nærme alle mulige gode energikilder og masse lokalt treverk og skinner og hav og havn og alt. Men i prosessen med å foredle da
cellulose til avispapir, så kommer det ut en del CO2, og det kommer ut noen nitrater og fosfater. Dette slippes ut. Men så har de noe som heter Ocean Geoloop, som en liten sjøfarm med sjøpung. Og nå, gode Erlend, vet du hva sjøpung Nei, det høres veldig gøy ut. Så det ligner litt på en sjøpølse, så det et havdyr, hvis jeg har skjønt det riktig, noe som heter tunikater. Liksom det har sånne tentakler, og det et filtreringsdyr da. Men det som høres egentlig nesten too good to be true da, at dette dyret, det henger i sånne farmer, nesten som sånne tangfarmer, ikke sant? Hvor du lager noe tau med litt sukkergreier på, som dette her vokser på, ikke sant? Og det tar til seg CO2, nitrater, fosfater og litt annet fra både vann og luft. Og så lager det cellulose, olje og proteiner. Olje og proteiner kan du bruke til dyrefôr, og egentlig til menneskefôr også, bare vi får lov til det. Mens cellulosen som kommer ut av dette her, er av den typen som man forsker nå på, og bruker for eksempel som innvendige plastere på sår. Altså, la oss si du har magesår, eller trenger en ny hjerteklaff, eller ikke sant? For dette her ikke Gore-Tex, ikke plastikk, så kroppen liker det. Og helt fantastisk. Du må nesten ha en sånn reodor for å komme opp med noe sånt nå, men det muligheter der ute. Det muligheter, og det så utrolig mye i naturen som man kan både ta i bruk, som du inne på nå, ikke sant? Det bakterier som spiser plast og så videre, men det også veldig mye man kan bare inspireres av fra naturen, ikke sant? Man kaller det for biomimicry, ikke sant? Så det der typiske eksempelet jo det toget i Japan som formet som en, jeg tror det som formet som en fugl, så der man har ekstremt lite luftmotstand. Du tar inspirasjon fra den fuglen til å lage et tog som enda bedre. Og jeg tror man kan gjøre det samme også med disse systemiske tingene, sånn forretningsmodellene. Og ta inspirasjon fra hvordan økosystemene fungerer ute i naturen. Det er alt er sekulært. Det er ingenting som går til spillet. Og så kan vi rett og slett designe forretningsmodeller som litt sånn som økosystemene i naturen. Og alle finner plassen sin i verdikjeden. Hvis det en ubrukt plass, så har det noen som utvikler en spesialisering på det. Ikke sant? Og de gjør det ikke bare ut av sitt gode hjerte, fordi at nå har jeg lyst til å bidra til alle sammen. De gjør det fordi at her en nisje som jeg kan leve av. Her noe jeg kan tjene penger på, eller i naturens verden rett og slett få noen kalorier ut av og leve av. og du, nå har jeg lyst til å slenge inn et eksempel til, og det innenfor finansverden. Vi kunne gått lange veien nå med fintech og blockchain og alle mulige nye tjenester som gjør finans mer tilgjengelig og kanskje også mer åpen og hva skal jeg si, likeverdig da, for folk der ute. Jeg veldig stor fan av blant annet Aprila Bank, som norsk bank, ikke sant, som så at småbedrifter får ofte veldig vanskelig behandling av store banker, særlig hvis du skal ha kassakredit, eller så har de laget seg et kjempebra analyseverktøy, litt sånn Klarna-nivå på det, hvor de da virkelig forstår bedriftene på en veldig effektiv datadrevet analysemodell, og vet med ganske stor grad av sikkerhet hvor store lån disse bedriftene tåler å ha, og har veldig god tilbakebetalingsprosent på det, og så videre. Men det jeg tenkte på nå blant annet DNB sin satsning på, la oss si, kvinnelige investorer. Eller, de hadde også en veldig spennende satsning på unge, sånn at de skal lære på en måte, fra barndommen av hvordan finans fungerer, og de hadde denne S-boken som lærte studenter opp til hvordan dette funker, da. Og jeg har vært litt fascinert av blant annet deres satsning på kvinnelige investorer, fordi jeg synes at det lukter kanskje litt mer av markedsføring enn av reelt kvinnevennlige tjenester.
Du må nesten ta tak I kjerneproblemet, og kjerneproblemet tror jeg med kvinner at det ikke nok likvid kapital hos kvinner. Det risikovilje som mye mindre enn hos menn, og det tredje at de mangler erfaring, kanskje. Du må gjøre det mulig for dem å gjøre dette. Kanskje det skal være litt lettere å få et grunderlån hvis du en dame, hvis du virkelig mener dette her, da. Ja. Jeg helt enig, det kjempespennende tankegang, og det helt enig at det jeg synes det også lukter som litt sånn grønnvasking nærmest, ikke sant? De har ikke tatt tak I det egentlige problemet, det systemiske problemet, og skapt en ny og bedre tjeneste eller tilbud til akkurat de som målgruppe. De har kanskje tradisjonelt sett ekskludert de litt grann på disse parametrene du inne på, men heller har en kampanje som sier hun investerer, og den er fantastisk, jeg beundrer den, men det, du inne på noe smart der. Og det handler jo også om å liksom som April, ta tak I, finne de dataene, ikke sant? Hvordan kan vi bli kjent med kvinner eller banker eller bedrifter som ikke får lån på en bedre måte ved bruk av dataanalyse, sånn at man kan tilby noe unikt til de som faktisk treffer deres behov. Mm. Veldig gøy. Det noen andre eksempler vi burde nevne, Erlend? Mens du tenker, så har jeg lyst til å legge inn det eksempelet som jeg har egentlig tenkt på helt fra jeg begynte å tenke på bærekraft. Det vi går tilbake kanskje 8 år nå, og det Patagonia. Du kjenner de der som lager de gode Gore-Tex-jakkene og turutstyr. Og det en Super Bowl-reklame som gjorde meg oppmerksom på verdien av bærekraft som markedsføringsverktøy, hvor de skrev «Don't buy this jacket». Ideen var at du skal kunne gå I en Patagonia-butikk med din gamle jakke eller sko, og så skal de reparere den for deg der og der, for det så bra materialer og så videre. Men hvis du absolutt må, så kan du gi bort din gamle, ikke sant? Og det førte selvfølgelig til at alle gikk og kjøpte. Men de bygget seg også et veldig sterkt brand på toppen av dette her, og tilsvarende Stormberg I Norge. Og dette sterk employer branding og kundeutvikling også. Det definitivt det. Og det kommer bare til å bli et større og større krav fra kunder og forbrukere. At det på en måte det som du var inne på I stedet, som netto null bærekraft, det blir en hygienefaktor. Det at du ikke har en negativ konsekvens for omverdenen eller miljøet, det på en måte som ikke kjører på rødt lys, det selvfølgelig. Du får kunne klappe skulderen av det. Så du må gjøre noe mye mer. Faktisk løse det underliggende problemet. Har du noen flere helter du vil nevne? Sånn off the top of your head? Ja, altså, jeg synes jo alle slags sånne delingstjenester veldig, veldig kule. For eksempel bysykkel, ikke sant? Det finnes jo eksempler av det rundt om I hele verden. Ikke sant? Hvor ressursene I kjernen av dette her, syklet, blir mye bedre utnyttet fordi at vi deler på dem. Sånn at vi har, det en digital tjeneste, og det en annen type forretningsmodell som gjør at vi veldig enkelt kan reise rundt I byen med sykkel uten å måtte eie vår egen sykkel. Og det synes jeg et veldig godt enkelt eksempel. Mm. Veldig gøy. Veldig bra, men da tror jeg vi har snakket om en del gode tjenester. Jeg tror det kommer til å komme en bølge av gode eksempler nå I byggebransjen. Jeg tror det kommer til å være mye spennende som skjer på finansside, og jeg gleder meg veldig til å se hvordan dette påvirker helsebransjen også. Ja. Et siste lite eksempel, hvis jeg kan nevne. Mm. Beklager. Ja, bygge- og anleggsbransjen veldig spennende, og byggevarebransjen jo også tilkoblet det. Og der har du jo Tørn, som en veldig spennende startup i Oslo, som en markedsplass for overskuddsvarer I byggevarebransjen. Så det de gjør at de tar det som ikke maksbo og byggmakker og sånt får solgt, for det jeg husker ikke akkurat tallet her, men det var 5 eller 15% av lageret til maksbo og disse byggevarekjedene som ikke ble solgt. Og tidligere så de bare kastet det rett på dingen. Og det da Tørn gjør å bruke teknologi og en markedsplass for å selge dette videre til både bedrifter og privatpersoner, sånn at man får redusert det der svinnet, rett og slett. Så det vinner vi for alle parter. Veldig bra.
Tusen takk så langt. Vi møttes som litt for å se på noen form for verktøy og verktøyskasse som andre bedrifter kan bruke for å både komme i gang og komme så langt de kan. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.